Nå skal vi se på nok en motivasjon for det med areal under graf. Og igjen så er dette her en illustrasjonsfigur som illustrerer hva vi mener med areal under graf. Det er altså det blå arealet her. Eksempel. Areal under graf. Hustadmarmor er en stor produksjonsfabrikk i Elnesvågen i Fræna kommune. Bedriften produserer og leverer slurry. Slurry er et flytende hvit væske produsert fra kalkstein og marmor, og brukes i fyllmasseindustrien over hele verden, blant annet til papir, tannkrem og andre ting. Når slurryen er ferdig produsert, så lagres den i store lagertanker. Lagernivået kan beskrives av balanseligninger, som er et veldig ofte brukt begrep innen logistikk. Balanseligninger ved tiden T, som sier at lagernivået I av T er lik det som kommer inn, minus det som kommer ut, pluss det som var der opprinnelig. Hvor altså tiden T måles i antall timer. I av T er antall tonn slurry på lager i tanken ved tida T. I står da for inventory, lager. Q av T er antall tonn slurry inn på tanken ved tida T, det vil si produksjon. D er antall tonn slurry ut av tanken, altså etterspørsel, demand. Og I0 er lagernivået ved tiden T lik 0 i antall tonn slurry. Så litt forenklet sagt, så hvis vi har en tank sånn som dette her, så har vi her nå Q av T inn. Det er da produksjon, og så har vi etterspørsel her nå, som er D av T. Altså, det her er da tank. Og her ligger slurryen inne. Og så har vi her inn, og så har vi her ut. Dette er en balanseligning, det som står her. Anta at etterspørselen D av slurry er konstant, det vil si at etterspørselen D av T er lineær i tid. D av T er store D ganger T, hvor store D er den konstante etterspørselsraten. Anta videre at produksjonshastigheten A av slurry hos Hustadmarmor også er konstant, det vil si anta at Q av T er lineær i tid også den. Nemlig Q av T er lik A ganger T, hvor A altså er produksjonshastigheten, antall tonn slurry produsert per time. Denne produksjonshastigheten A kan bestemmes av Hustadmarmor. Så de styrer parameteren A. Via ligning som vi så på foran, nemlig denne ligningen, så innser vi at lagernivået ved tida T er gitt ved denne ligningen. Og det innser vi fordi at vi husker at Q av T, det var lik A ganger T, og demanden D av T er lik D ganger T. Og når vi gjør det, altså setter inn for Q av T inn dit, og så setter vi inn for DT inn der nå, da får vi denne ligningen der nå. Det kan du gjerne overbevise deg selv om at det blir slik. Det koster penger å ha slurry på lager. Anta at lagerkostnaden H er 0,0 kroner per tonn per time. Og da legg merke til hvordan vi skriver per tonn per time. Da er det altså nok per tonn per time nede i nevneren. Det koster altså 0,04 kroner per tonn per time å ha slurry på lager i tanken, så dette er lagerkostnad. Dermed så har vi at C av T er lik H ganger I av T, der I av T er da hvor mange tonn slurry vi har på lager til enhver tid. Det er da kostnaden per time ved å ha slurry på lager i den aktuelle tanken. Og la oss bare se litt på det der. Fordi at hvis vi ser på dimensjonen C av T her nå, så har det H der nå, jo, men det H-en har jo følgende dimensjon. Det er altså nok
per tonn per time. Og så skal vi gange det med I av T. Men I av T, det er jo antall tonn. Så ganger vi det, den I av T-en der, den er jo I tonn. For det står så mange tonn I tanken ved et tidspunkt. Så ganger vi det med I av T, og da får vi tonn. Men da stryker vi tonn mot tonn, for dette ganging der, og da kan vi stryke. Og det vi da står igjen med, det er nok per time. Altså C av T, som produktet av H gange I, det da kostnaden I kroner per time. Det innså vi her. Kostnad I nok per time. Så en sånn enkel dimensjonsanalyse som dette her, det kan være ganske hensiktsmessig for forståelsen sin del. Og ikke minst når vi oppgir den her veldig tydelig med nok per tonn per time, så gjør det analysen enklere. Anta I tillegg at produksjonen 1,5 tonn per time. Etterspørselen 3,5 tonn per time. Og at startlagret ved tida T lik 0 10 000 tonn opprinnelig I tanken. Vi husker også at lagerkostnaden 0,04 kroner per tonn per time. Vi kan da plotte den totale kostnaden C av T for variabelen eller tida T lik 0 til 10 000 timer. Og angående 10 000 timer, la oss se hva ett år Det 24 timer I et døgn, og det 365 dager I året. Totalt 8760 timer I året. Så det betyr at det her da plotting fra 0 til 10 000 litt over et år. Det vi skal plotte altså denne funksjonen her. Og der det H som 0,04 bare, gange I av T. Men I av T, det dette. Da lagernivået ved et ditt tidspunkt T. Så hvis vi setter den ene inn I den andre, så bare gjør vi det, og så får vi allik H gange. Og så setter vi inn den karen her, inn der nå, og får A minus D gange T pluss I 0. Og det blir, når vi setter inn, så bruker vi da distributive lov. H gange A minus D gange T pluss den gange den, som da gir H gange I 0. Og hvis vi nå tar og plotter den der, altså vi plotter C av T, da får vi denne funksjonen der, C av T, og variabelen da tida T I antall timer. Og da ser vi følgende ting, at siden produksjon, så hvis vi da tar og tegner en tank her, her har vi en tank. Og det som kommer inn jo 1,5 tonn I timen, men det som kommer ut, 3,5 tonn I timen. Så det betyr vi tar ut mer enn vi tar inn, så det klart at lagernivået går nedover. Så det skjønner vi. Men nå har vi plottet den der, da skal vi svare på følgende spørsmål. Spørsmål. Hva den totale lagerkostnaden etter ett år? Svar. Det totale lagerkostnaden etter ett år det blå arealet I grafen under. Altså, det dette her. Ok, hvorfor det det? For la oss se på litt dimensjonsanalyse igjen. C av T, hva var det for noe? Jo, det var lagerkostnaden per time. Altså nok lagerkostnaden per tonn. Per time. For det som står her nå, ser vi. Per time. Og så hvis vi da tar lagerkostnaden C av T, og så ganger vi med tida T, skal vi se hvilken dimensjon vi får da. Først så får vi den karen der, som har dimensjon kroner per time. Det var den vi har plottet her. Så skal vi gange det med tida T, men det jo I antall timer. Altså antall timer. Og da spørsmålet, hva står vi igjen med? Jo, time gange time del på time strykes vi jo, og vi står igjen bare med nok. Og så hvis vi har gange med antall timer,
som vi skal se på da, over ett år, som var da 8760. Men her må vi da integrere. Men det vi gjør da, vi er altså gang med antall timer, og da ser vi dimensjonen her, blir da antall kroner. Så det som står her nå, det blå arealet her, det er det som er kostnaden, det er lagerkostnaden for ett år. Da tar vi og regner ut det her, og så ser vi at det stopper her nå. Det betyr at før vi har nådd 8760, som er timer, antall timer i ett år, så ser du at da har jo lageret gått tomt. Så da, her har vi ikke noen kostnader. Her er det null kostnad. Legg også merke til det. Så i neste avsnitt, så skal vi da, og neste video, så skal vi finne ut hvordan vi skal regne ut arealet under grafene. Da skal vi i neste video vise hvordan vi regner ut det blå arealet her nå.